Det finnes et mangfold av fritidstilbud for alle aldre i Eidsvoll. Her er vi innom et treskjærerkurs i Arbeidernes Opplysningsforbunds regi, der man kombinerer tradisjonene med det nevenyttige. Hundrevis av mennesker går hvert år på ett eller flere kurs i Eidsvoll. Atskillig godt håndverk kommer for dagen ved denne kursvirksomheten. Det skal både tålmodighet og innsikt til for å forme tingene riktig. Og resultatet, det kommer som regel på en utstilling. Mye imponerende arbeid stilles ut ved denne anledning i foyeren i Panorama. Det er treskjæring, porselensmaling og japansk kunstbroderi som vises fram denne gang. Tingene blir et minne om en rik tid på kurs der man utviklet seg selv og sine egenskaper, og der man kanskje traff nye venner for livet. Viktigst var det vel tross alt å få vist hva man kan og vil. Det er ikke lite bare det. Alle de fargerike resultatene av kursvirksomheten gir lyst til å fortsette. Både AOF og friundervisningen har kurstilbud.